Så vi i gang. Hei, og velkommen til et nytt seminar for KIK Nordland. Vi er på det første seminaret vårt som omhandler frie emner, altså ting som har kommet opp i løpet av seminarserien som vi ønsker å snakke litt mer om. Det har vist seg at det er litt skummelt å komme med forslag. Enten det eller så gjør en så fantastisk jobb at ingen som har noe å foreslå. Så dette første seminaret har kommet litt brått på, men vi gjør så godt vi kan. I dag så skal vi snakke om økonomi og ansvarsområder, for det er den tingen som vi har fått spørsmål om vi kan ta ut. Nå håper jeg at dette følger seg der. Ja. Før vi kan snakke om det med økonomi og hvem som har ansvar og hvem som hva, så må vi se litt på hva det egentlig vi snakker om når vi snakker om kulturminner. Det finnes to kategorier kulturminner. Det finnes faste kulturminner, og det finnes løse kulturminner. Løse kulturminner, det forholder vi oss ikke til her. Det finnes masse spennende å si om det, men det kommer vi tilbake til senere. Det vi skal snakke om, og det dere ofte forholder dere til, det er faste kulturminner. Og et fast kulturminne, det vil si en bygning, eller et anlegg, eller et eller annet som er så stort, og som ikke kan flyttes på. Det vil ikke si for eksempel togvogn, det er en løs gjenstand, men det vil si en gravhaug, det kan si en kirke, det kan være en kirkegård, det kan være, ja, you name it. Og det finnes flere nivåer av vern og sånt, men de viktigste forskjellene det er om noe er vernet eller verneverdig. Hvis det er vernet, så har det et juridisk vern, det er rettigheter og lov knyttet til det, det er plikter og vedtak og store ting. Hvis det er verneverdig, så betyr det at vi har bestemt oss for at det er verd å verne, men vi har ikke nødvendigvis satt i gang de tiltakene som skal til for å beskytte kulturminnene. Det er to lover involvert, kulturminneloven og plan- og bygningsloven. Vi kommer til å få inn en førsteamanuensis fra NTNU. Han heter Mikael Kahn, og han er spesialisert på lovgivning rundt kulturminner. Han kommer neste uke, og han kommer tilbake om enten en eller to uker etter det, ja, for å snakke om første gangen kulturminneloven, og andre gangen plan- og bygningsloven. Sånn at vi kommer til å bli djupere i de temaene, men her og nå så går vi på det litt overfladisk, fordi at det er viktig å forstå det grunnleggende før vi kan snakke om økonomi. I kulturminneloven så er det igjen to hovedkategorier. Du har det som automatisk fredet. Det at noe er automatisk fredet betyr at det er beskyttet av staten, uavhengig av om staten vet at det eksisterer eller ikke. Det er det høyeste vernet noe kan ha. Og det gjelder i hovedsak alt som er skapt av mennesker før 1537, som er begynnelsen for reformasjon. Og det spiller ingen rolle om det er i teskei eller i bygning. Er det automatisk fredet, så er det automatisk fredet. Det har det enormt vern. Vi har også muligheten til å vedtaksfrede noe. Det vil si vi kan ta noe som er ikke automatisk fredet. Og så kan vi gi det et vedtaksvern, kan vedta at det er fredet. Og da oppnår det akkurat de samme rettighetene til samme beskyttelsen som noe som er automatisk fredet. Det finnes flere grunner til at ting kan bli automatisk fredet, men det kommer vi tilbake til i lovforelesningen. Og så, når dere er vedtaksfredet, så kan vi enten forskriftsfrede noe, eller så kan vi kulturmiljøfrede. Altså, enten så kan vi frede en enkel bygning eller en gjenstand, eller så kan vi frede hele miljøet, et kulturmiljø. Og det finner du ofte i for eksempel byer eller gårder med flere bygg. Og da er vi mer opptatt av sammenhengen enn vi er når vi kun snakker om enkeltbygg eller gjenstander. Så det er et begrep som heter sikringszone. Sikringszone er noe veldig mange er usikre på
hva egentlig betyr, og spesielt I forhold til andre begrep som hensynssoner og sånt. Sikringssoner, det noe som slår inn når det snakker om faste kulturminner, altså gravhauger eller bygning eller sånt. Og når noe fredet, så får det automatisk sikringssoner på 5 meter I hver retning. Innenfor de 5 meterne så gjelder de samme bestemmelsene som hvis du har lyst til å gjøre noe med selve kulturminnet. Altså så kan du ikke gjøre noe tett opp mot kulturminnet. Du må være 5 meter unna. Det kan vedtas større eller mindre sikringssoner, men det som regel 5 meter som gjelder. Det utgangspunktet. Så hvis du har en gravhøy en plass, så det ikke bare selve gravhøyen som beskyttet, det området rundt den også beskyttet. 5 meter ut I hver retning. Og det viktig å ha med seg I bakgrunnen. Og så noe som heter meldeplikt. Det for bygning og anlegg som eldre enn 1850. Hvis du har et hus eller et anlegg som eldre enn 1850, så må du melde fra før du gjør noe med det. Det ikke vernet, det ikke fredet, men det bestemt at du kan ikke gjøre noe med det før du har fått klarert at det greit. For da kan det være at dette et bygget anlegg som vi ønsker å gi større vern fordi at det trua ved at du ønsker å gjøre noe med det. Og det også en sånn greie som veldig viktig å være bevisst på. Og så har du da plan- og bygningsloven. Plan- og bygningsloven sier at et område kan reguleres til bevaring etter plan- og bygningsloven. Da. Og det det vi kaller hensynssone. Og det du ofte finner I en kommune plan eller arealplan I hensynssone. Der det står noe om hva man har lov til å gjøre I det bebyggelsesområdet, hva man ikke har lov til å gjøre, hva slags bestemmelser som gjelder for hva som kan bygges og utforming og sånt. De hensynssone veldig viktige fordi at de forteller oss når vi sitter her på fylkeshuset og behandler søknader, så forteller de oss hva slags regler som gjelder for det området. Hvis det ikke finnes I hensynssone, så har ikke vi så veldig mye vi kan si, fordi at det ikke grunnlag for å si ting ut fra lovverket. Så har vi I tillegg det vi kaller verneverdig, altså ting som verd å verne, men som vi ikke har vernet, eller fredet. Da har Riksantikvaren noe som kalles NB-området. Det området som markert for å skulle være spesielt viktig, der man må være oppmerksom på at her kan det være ting som skal fredes eller skal beskyttes mer. Så hvis man skal gjøre noe I NB-området, så det viktig å være oppmerksom på at her kan det komme konflikter. Der det spesielt viktig å ta kontakt med fylkeskommunen eller Riksantikvaren I forkant, gjerne fylkeskommunen. Så har vi det som heter CFRAK. CFRAK det veldig langt for et veldig langt grep. Men prinsippet med CFRAK at man vet at man tar bygninger som ikke blir automatisk fredet, fordi at de yngre enn reformasjon, og de kan være de yngre enn reformasjon, og de kan være yngre enn 1850. Men man gjorde en runde der man registrerte alle bygninger av en viss alder, og den CFRAK-registreringen ikke komplett. Men hvis noe CFRAK-registrert, så det en sannsynlighet for at det kan oppstå noe, og det veldig greit å være klar over det når man setter I gang. Så hvis dere har noen som kommer til dere og har et CFRAK-bygg, så sett dere litt inn I hva det gjelder før dere går videre. At noe verneverdig eller fredningsverdig bare et hint om at vi bør være oppmerksom på det. Det har ingen funksjon. Det har ingen juridisk betydning. Det bare en merkelapp som sier at dette noe vi ønsker å ta vare på. Men, og det veldig viktig at vi har det, men det gir ikke noe fysisk vekk. Det samme gjelder verneplaner og sånt. Det fint at det verneplaner, men ting må juridisk hjemles I lov før det. Så kan dere komme over et begrep som heter listeført. Når noe listeført, det finner du ofte med for eksempel kirke, så det ført på en liste over ting man ønsker å ta vare på. Der det har igjen lite juridisk vern,
Men det kan komme konflikter hvis man prøver å gjøre noe med det. For det kan sette i gang en prosess med at man ønsker å ta bedre vare på det. Og så kan det komme på plass verneavtaler, som ting man enige om. For eksempel mellom fylkeskommunen og kommunen, men der man ikke igjen har et fastsatt vern. Men og poenget med dette er bare at det er et enorm variasjon av forskjellige grader av vern, forskjellige nivåer. Og for å kunne finne ut hvem som skal betale for ting, eller hvor penger skal komme fra, så er det avhengig av hvilken grad av vern det snakker. Hvem har ansvaret? Sånn ser kulturminneforvaltningen av Norge ut, med eller mindre. Så vi begynner lengst bort på Klima- og Miljødepartementet. Så er kulturminnevern i Norge, det er underlagt Klima- og Miljødepartementet, ikke Kulturdepartementet. Det er viktig å ha i bakhodet. Kulturdepartementet har ansvar for museum, men ikke for kulturminne. Så bygg og gravhauger og sånt, det er Klima- og Miljødepartementet. Klima- og Miljødepartementet har noe som heter kulturminneavdelingen, og det er den, under den at Riksantikvaren ligger. Riksantikvaren og Kulturminnefondet kommer ut av kulturminneavdelingen. Vi skal snakke mer om alt som står i svart. Riksantikvaren har mye myndighet og er veldig viktig i strukturen. Norsk kulturminnefond er et fond som vi kommer tilbake til. Riksantikvaren har også en kulturminneavdeling. Og den avdelingen er det fylkeskommunen forholdt seg til når vi kommuniserer med Riksantikvaren i Storbritannia. Fylkeskommunen har ansvar for regionalt det som skjer i fylket når det kommer til kulturminnevern. Men når det kommer til samiske kulturminner, så er det Sametinget som kommer inn, og de er likestilt med fylkeskommunen, og fungerer på samme måte som fylkeskommunen i saker der det er snakk om det. Sånn at hvis dere jobber med et kulturminne som er samisk, så er det ikke fylkeskommunen dere skal forholde dere til, da er det plutselig Sametinget. Det er viktig å ha i mente. Og det har veldig mye å si for økonomi. Fylkeskommunens avdeling for dette med kulturminne, det ligger altså da under samfunnsutvikling, og den avdeling som jeg jobber i, det er kulturminner i Nordland. Dette viser nettopp et fagmiljø for kulturminne, og jeg skal komme tilbake til det ordentlig etterpå. Sametinget har en avdeling som heter Kulturminner, Areal og Miljø, og de har under seg en seksjon for kulturminner, som er den dere vil har behov for å kontakte hvis det er noe dere trenger fra dem. Under oss så ligger kommunen, regner med at dere kjenner til, og så har du de private eierne under det igjen. Grunnen til at jeg tar opp dette med strukturen, det er at bestemmelser arbeider seg nedover i makt og delegert nedover i systemet, men søknader og sånt går opp. Så når noen søker om å gjøre noe med kulturminne, så skal det da søkes til kommunen, som viderefører det til oss, som vi igjen kan finne på, eller kan ha behov for å sende videre til Riksantikvaren. Eller vi, og det er alltid klagemyndigheter ligger over i systemet. Så, Klima- og Miljødepartementet. Klima- og Miljødepartementet har det overordnede ansvaret for forvaltning av kulturminner og kulturmiljø i Norge. Det er altså de som setter med ansvaret for kulturminner, det er de som setter med det finansielle ansvaret, og der er det klima- og miljøminister Sveinung Rotevatn, han forsvunnet, som vi forholder oss til. Det gjelder ikke å gå til Kulturdepartementet, det er de andre her som er våre overordnede. Norsk kulturminnefond, for å få det unna vei, det er et virkemiddel som er skapt for å bevare private eide kulturminner og gjøre det mulig for private eiere å ivareta sine kulturminner. De får bevilgninger gjennom statsbudsjettet og et eget tildelingssted fra Klima- og Miljødepartementet, og midlene de får brukes til prosjektmidler og også til drift av selve kulturminnefondet.
oppgaven deres er å gi tilskudd til verneverdige kulturminner og kulturmiljøer. De skal stimulere til økt verninnsats fra eiere og næringsliv, og bidra til å sikre et mangfold og sørge for at det er bruk og at man faktisk får nytteverdi av kulturminnen. De skal prøve å gjøre det nyttigst mulig og få ut finansiell støtte der det kan hjelpe til. De kan også støtte prosjekter hvor det er samspill mellom offentlige og private aktører, og det kan jo være veldig viktig hvis kommunen ønsker å gjøre noe med kulturminnene sine. Men vi skal selv kulturminnefondene som grunnlag for å gi penger sine. Riksantikvaren. Riksantikvaren er et ord som kan brukes på to måter. Vi har selve Riksantikvaren, som er Hanna Geiran, hun ser sånn ut. Hun ble utnevnt i 2018, og det er hun som stedt som riksantikvar i Norge. Men riksantikvaren, når vi snakker om det normalt, så mener vi direktoratet, som ligger under Klima- og Miljødepartementet, og de er rådgivende for Klima- og Miljødepartementet, men de er også utøvende faginstans. Og de forvalter kulturminner og kulturmiljøer på vegne av staten. Det er de som har ansvar for fylkeskommunen, forvaltningsmuseene, vi kommer tilbake til dem, Sysselbarn på Svalbard, og det samiske kulturminnet. Sånn at alt faller på en måte under dem. Og når Sametinget står under dem her, så er det kun fordi at i denne sammenhengen, så er det opp til Riksantikvaren at man går, hvis man skal gå over hodet på Sametinget, eller forbi Sametinget. Så de skal de er ansvarlige for å sørge for at den internasjonale kulturminnepolitikken iverksettes. De er ansvarlige for å sikre kulturminner og kulturmiljøer. De er ansvarlige for å forvalte disse. Og de prøver å stimulere til gjenbruk, aktivitet, bevissthet og sånn. Det som er viktig å være klar over er at Riksantikvaren er de som freder ting. Så snart de skal vedtaksfredes, så gjøres det gjennom Riksantikvaren. De har også innsigelsesmulighet hvis det skjer noe, hvis det gjøres noe som bryter med det ansvaret de har, så kan de komme med en innsigelse. Og det er også de man kan klage videre til hvis noe i systemet ikke gjøres riktig, eller man er uenig med en avgjørelse. Hvis vi her føler at dere i kommunene for eksempel gjør noe som er i brudd med det vi mener best, så er det Riksantikvaren vi kan gå til for å få en vurdering på det. Riksantikvaren har ansvar for kirkeforvaltningen, og de er dispensasjonsmyndighet for middelalderbyene og enkelte bygninger og anlegg, men det aller meste av dispensasjoner, det kommer fra oss. Det er fylkeskommunen. Fylkeskommunen er regional kulturminnemyndighet og skal forvalte kulturminner i Nordland, altså Nordland fylkeskommune. Vi har ansvar for å ivareta kulturminner og kulturminnenes behov i forvaltningen. Vi er vedtaksmyndighet. Det er vi som har mulighet til å gi dispensasjoner og sånt fra, eller ja, i byggesnakk og sånt. Det er vi som jobber med regional planstrategi, det er vi som jobber med sånne prosjekter som Riksantikvaren setter i gang, sånn som KIK. Og vi forbereder saker til Riksantikvaren. Vi i oss selv har ingen tilskuddsordninger med enkelte små unntak. Når dere sender søknader til oss, så er det gjerne et tilskudd som kommer fra Riksantikvaren, som går via oss, sånn som KIK. Søknaden går via oss, Riksantikvaren tar en avgjørelse, gir oss penger, og så er det våre ansvar å sende videre til dere. Så vi er et mellomledd i veldig mange sammenhenger. Det har vært noen endringer på det i det siste, men det er den generelle regelen. Så Sametinget har samme funksjon.
De er kort folkevalgt organ for samene, og dermed så er deres fokus er samisk kulturminnevern. Og de har ansvar for det samiske, så det vil si at de ikke er geografisk begrenset. De er tema begrenset. Og det gjør også at skillelinjen mellom hvor sametinget kommer inn i ting, og hvor fylkeskommunen kommer inn i ting, er hvorvidt det er samisk eller ikke. Det gjelder både dispensasjonssaker og økonomi, altså tilsyn. De har vedtaksmyndighet for samiske kulturminner, og de har ansvar for å lede arbeidet med alle disse tingene på samisk side, altså ting som er viktig for samiske interesser. Og de forbereder også saker for Riksantikvaren. Og så er det kommunen. Kommunene har i utgangspunktet ingen formell rolle etter kulturminneloven, men kommunene har ansvar for å ivareta og legge til rette for bruk av kulturminne, kulturmiljø og landskap, og gjør det gjennom areal- og samfunnsplanlegging. Kommunene har også ansvar for de kulturminnene de selv eier. Det er veldig viktig. I forhold til kulturminner som er eid av kommunen, så står kommunen som eier på like linje med private eiere, og har det samme ansvaret overfor sine kulturminner, men ikke i gang på de samme tilskuddsordningene, fordi at de fleste tilskuddsordningene er rettet mot private, og det er meningen at staten selv skal ta ansvar for statlig. I teorien så skal tilskuddene som skal telle for at kommunen skal kunne ta vare på sine kulturminner, det skal komme automatisk gjennom Miljødepartementet og ned gjennom systemet. Ja, det er teori. Vi får som sagt Mikael Kahn inn for å snakke om lovverket rundt dette senere. For kommunene, for at kommunene skal kunne ha den rollen de har, og at den skal fungere, så er det plan- og bygningsloven som er det største verket dere har. I kulturminneloven så ligger det ingen bestemmelse som gir kommunen spesielt mye makt, men plan- og bygningsloven er det redskapet dere kan bruke. Og derfor er det viktig å sette det inn i den, og derfor er det også at vi henter inn i kvalitet for å snakke om de bestemmelsene som er viktige derifra. Det dere også har er virkemidler som tilskudd, hvis dere finner det i budsjettempels, og fritak fra eiendomsskatt, er det flere kommuner som bruker som et finansielt virkemiddel. Så det er dette med museene gikk jo. Det er mange som lurer litt på hvor de passer inn. Og de har egentlig ingenting med kulturminneforvaltning å gjøre. Men det de gjør, det er at de kommer inn og har behov for ting som utgravninger. For eksempel hvis man finner et vikingesverd, eller sånn som nylig i Nordland, noen som fant en gravhaug under soverommet. Da er det vi som kontakter vårt museum, som i vårt tilfelle er Tromsø museum, som da sender ut arkeologer for å gjøre utgravningen. NICU kan ha samme funksjon når det kommer til middelalderarkeologi, men de er i utgangspunktet et uavhengig forsknings- og kompetansemiljø, som selv tjenester knyttet til kulturminnevern. De har blant annet en del konservatorer ansatt og mye arkeologer. Så museene er faglige rådgivere for Riksantikvaren, og de utfører arkeologiske utgravninger, men de har ingen finansiell eller beslutningsmyndighet. Avgjørelsen tar i det resten av systemet. Og det samme gjelder ikke. Så spørsmålet. Hvem betaler? I utgangspunktet betaler eier. Det er det store svaret. Den som eier kulturminnet er ansvarlig for å ta vare på det. Det er det veldig mange som reagerer på. Det er noe vi er klar over at det er et problem. Et kjempeproblem. Og dermed så finnes det en del bestemmelser av kulturminneloven som anker på det. Og så finnes det masse tilskuddsordninger.
men vi ska gå igenom tillskottsordningen efterpå. Så, dispensation. Dispensation gäller när någon har fått lov att göra något med något som är utgångspunkt i fred. För exempel någon som har fått lov till att bygga en bygg där det tidigare har legat ett arkeologiskt viktigt monument eller område. Fordi at, altså dispensasjon, departementet kan i særlige tilfeller gjøre unntak fra vedtak om fredning og fredningsbestemmelse for tiltak som ikke medfører vesentlig inngrep i det frede kulturmiljøet. Det er en litt sånn, det er noe vi ofte strekker ganske langt. Vi gir tillatelse til inngrep hvis man ser at det er nødvendig, hvis man ser at det går an å gjøre i utgravning. Og når man gjør en sånn dispensasjon, så stiller man gjerne et krav. For eksempel at det må være utgravning, eller man må gjøre sånn og sånn, fordi at det må beskyttes, eller man får ikke lov å sette stolper så langt ned i jorda. Eller, ja. Og da sier kulturminneloven at hvis det blir satt vilkår for dispensasjon som fordyrer arbeidet, så skal eier eller bruker få helt eller delvis vedlag for denne utgiftsøkningen. Det som er at det finnes en paragraf som sier at hvis en næringsdrivende, altså hvis noen har lyst til å sette i gang et prosjekt, for eksempel bygge en vei eller bygge et bygg, så er det tiltakshaver som gjør det nødvendig å gjøre noe mer kulturminne også ligger der. Da er det tiltakshaver som skal betale for utgravninga, med mindre det er et mindre privat foretak. Altså en mindre privat ting som skjer. Så hvis du som privatperson ønsker å bygge et hus til sønnen din på tomta, og det må gjøres økologisk utgravning, så tar staten regninga. Hvis du derimot ønsker å bygge et næringsbygg, eller bygge en fabrikk, så må du betale for utgravninga. Og de som havner litt i skvisen her, det er jo selvfølgelig bondene, som ofte er både privatpersoner og regnes som næringsdrivende. Og der prøver Riksantikvaren å utvise skjønn, i den grad det er mulig. Men det kan jo ofte være at det må en klage til før man faktisk får den riktige vurderingen. Så der er det en del frem og tilbake, men man skal være klar over at poenget med det er at store, digre tiltak som veibygging, jernbanebygging, boligfelt, at man der har en forsikring om at man faktisk får sjekket og gravd ut kulturminnene. Og at staten ikke råd til å gjøre det hele tiden. Men at det er en sikkerhetsventil for at private ikke skal gå konkurs. Fordi at de kom over i vikingens verden og de bygde huset. Og der er det veldig mye frykt og veldig mye mute ut og går. Så der er det viktig å være klar at det finnes en del variasjoner. Det kommer vi igjen tilbake til. Paragraf 16. Pålegg om utbedring etter skade på fred av byggverk enn anlegg. Dette er viktig for dere. Kulturminneloven sier altså at hvis eier eller bruker påbegynner arbeid i strid med fredning eller gjør skade på byggverk eller anlegg, kan han pålegges å føre kulturminnet tilbake til tidligere stand innen rimelig frist. Det samme gjelder hvis noen andre gjør skade på byggverk eller anlegg, og eier kjente til dette fra før, uten å forsøke å hindre skade. Eier eller noen andre som eier eller bruker er klar over skade et kulturminne som er fredet, så kan det komme et forelegg om å rette det opp igjen. Det vil komme et forelegg om å rette det opp igjen. Og hvis det pålegget ikke etterkommes, så kan myndigheter la arbeidet utføres på eier eller brukes bekostning.
Og dette kravet grunnlag for tvangsgrunnlag for utlag. Sånn at det dere på en måte må prøve å få kommunisert til private eiere at ja, det kan være dyrt å gjøre ting riktig, men det enda dyrere å ikke gjøre det riktig. Det slår igjen inn en del, hvis man gjort det ved et uheld eller sånn. Men det viktigste ting de sånne tingene, det kan bli veldig dyrt å ikke følge spillereglene. 17. Vedlikehold av fredet byggverk. Får vedkommende myndighet rede på at fredet byggverk i ferd med å forfalle av mangel på vedlikehold, kan byggverket undersøke. Er det fare for at det forfaller, kan, med samtykke fra departementet, eier eller bruker, innen en rimelig frist, bli pålagt å gjennomføre tiltak for å motvirke dette. Følges ikke pålegget, får paragraf 16 tilsvarende anmeldelse, om ikke eier eller bruker påviser at han ikke makter i stansetning av økonomisk grunn. Så det den paragrafen betyr at paragraf 16 gjelder også, eller tilsvarende paragraf 16, hvis eieren bare lar ting forfalle. For det vi ofte ser at hvis man eier et fredet kulturminne, og man ikke ønsker å ta vare på det, og man ønsker å få leve det, eller man ønsker å få dispensasjon til å rive det, så lar man det bare forfalle, og så lar man det forfalle til et sånt punkt at det falt nesten helt i grus, og så søker man om å rive for det at det ikke mulig å ivareta. Det ikke lov. Det rett og slett ikke lov. Og da kan man igjen gå inn og påkreve at eier gjør noe med det, tar vare på det, og der tar man igjen den der ventilen om at hvis eier faktisk ikke har råd til det, hvis det ikke er gjennomførbart for eier, så kan det falle bort. Så hvis du har noen som eier et gammelt hus, som de ikke får lov å rive, og som står i forfell, hvis de faktisk ikke har råd til å vare på det, så har ikke det noen konsekvenser. Hvis de har råd til det, eller det finnes tilskuddsordninger som gjør at det er mulig for dem å ta vare på det, så er de påkrevd å gjøre det. Og det kan igjen bli dyrt hvis staten må inn og gjennomføre et tvangsvedlikehold. Det er fordi at disse tingene som er fredet, er regnet for å være av nasjonal verdi. Alt som er fredet er av nasjonal verdi. Så det er noe som befolkningen i Norge eier og har rett til på et nasjonalt og felles nivå. Og det er klart at det er kjipt for de grunneierne det gjelder. Og derfor så har man prøvd å demme opp for det med tilskuddsordninger og sånt. Og det er det vi skal komme tilbake til det neste. Jeg vil bare ta med den om skjøttel. I området som er fredet med hjemmel i 1920, altså paragrafer om anlegg og sånn, så kan vedkommende myndighet gjennomføre skjøtsel som anses nødvendig av hensyn til formål ved fredet. Sånn skjøtsel kan være vedlikeholdet i fredet området, opprydning, pleie og vegetasjon, andre tiltak for å verne i kulturmiljøet. Man må varsle eier og brukere i forkant, men det er altså mulig for vedkommende myndigheter, hvis kommunen eller staten, å komme inn og hjelpe til. Det er også basert i loven. Men igjen, dette med loven det kommer vi ordentlig tilbake til. Det som, grunnen til at jeg har gått gjennom dette, er det at det er viktig å ha i mente når dere kommer til tilskuddsordningen, at det er enkelt som slår inn, og at veldig mange tilskuddsordningene er basert på den typen prøv å demme opp for behovene på grunn av den typen forpliktelse. Så, tilskuddsordningene. Det finnes flere statlige ordninger, og så finnes noen private. Hvis vi går inn på, jeg kommer til å legge ut denne linken til PowerPointen som vanlig, både på Kikk-hjemmesiden og på Teams. Så da anbefaler jeg at dere går gjennom linkene her og så kikker på det som ligger der. Jeg kan ikke garantere at all informasjon er oppdatert, men det skal være relativt oppdatert.
Når Riksantikvaren, så er det på forsiden deres en knapp man kan trykke på for å se tilskudd. Der er det en del. Jeg skal vise dere noen av dem før vi avslutter. Kulturminnefondet har også en del. Og så har Kulturminnefondet en fane der de viser til andre tilskudd som ikke ligger under dem. Det finnes også noe som heter Bygg og bevar, som har store oversikter. Dere ser linken ligger her til hjelp. I tillegg så finnes det private stiftelser og fond. Det jeg skal gjøre for dere, og som jeg ikke gjør nå, for jeg har rett og slett ikke hatt tid, det er å legge til en nettside på Kik, der vi linker til en del av disse tingene, og har linket til det viktigste. Jeg har rett og slett ikke hatt tid til å gå så nøye gjennom det, men det finnes, og det er her dere finner. Det går også an å kontakte fylkeskommunen og spørre om det finnes for det og det. Det er en mulighet. Og jeg er tilgjengelig, forhåpentligvis. Og de andre som jobber her kjenner også til de tilskuddsordningene som er relevant for dere. Tilskuddsordning for Riksantikvaren. Tilskuddsordning for Riksantikvaren er rettet mot kulturminner og eiere av kulturminner. Du kan søke om tilskudd til istandsetting, sikring og skjøtsel. Det er ganske viktig, og vi skal se på et par av dem. Sånn her ser nettsida ut når du kommer inn på tilskudd. Og som du ser så er det en nedtrekksmeny for det, og så ligger alle tilskuddene på rekke og rad for tilskuddsordningen. Så det er verdt å kikke gjennom og orientere dere litt på hva som faktisk eksisterer. Det er et litt forstått mangfold som jeg går gjennom alt sammen nå. Frede kulturminne private eie er den største. Det vi refererer til som FRIP. Søknad til FRIP har gått gjennom fylkeskommunen. Jeg ser nå at Riksantikvaren sier at det går gjennom Byggesak. Jeg har ikke hatt mulighet til å spørre de på avdelingen om det enda. Men det er noe dere bare må enten sjekke der, eller ta kontakt med oss om. Poenget med FRIP er at det skal dekke opp behovene til de som sitter med kulturminner de er pliktet å ta vare på, og kanskje ikke har råd til å ta vare på, eller ikke ønsker å ta vare på, men har plikt å ta vare på. Derfor er det private eiere å forvalte og frede kulturminner og kulturmiljøer, og i særlige tilfeller så kan da Riksantikvaren og regionalforvaltningen, som du sier, oss, enten Sametinget eller fylkeskommunen, foreta egne satsninger med forankring av nasjonale strategisatsninger, bla bla bla. Poenget er at private eiere og forvaltere av frede kulturminne og kulturmiljøer kan søke om støtte til å ta vare på dem. Det gjelder ikke hvis du... Hvis kulturkommunen, folkeskommunen må inn og reparere noe som har falt fra hverandre eller har blitt gjort uten tillatelse, så hjelper ikke det her. Men hvis du kommer inn og gjør den her på forhånd og ber om det før ting går så langt, så er sjansen ganske god for at du får den støtte og den hjelpen du trenger. Og hvis du har fått et avslag, så vil jo det selvfølgelig gjøre at vi vil gjøre en annen vurdering enn det vi vil gjøre hvis vi ikke har prøvd på. Så det å være klar over FIP er kjempeviktig for folk som sitter på frede kulturen eier det. Så FIP er viktig. Der er søknadsfristen den 1. november, og den gjentar seg år for år for år. Så der er det en frist, og så får man da midlene året som kommer. Det finnes en tilsvarende for samiske kulturminner og kulturmiljø. Vedlikehold og restaurering, men også skjøtsel, sikring, istandsetting og formidling av samiske kulturminner og kulturmiljø. Og igjen så er det private eiere som kan søke om det. Igjen, første november. Fartøy. Samme prinsippet. Her er det eiere og forvaltere av fredag fartøy.
Og det da fartøy som har fått status som verneskip av Riksantikvaren, og det etter kulturminneloven, det tiltaler det samme som i verning. En første november. Det kanskje ikke relevant for så mange uttaler dere, men for det ideelle så det veldig viktig å være klar at det finnes noe for skip. Så har du noe som heter brønnsikring og tette tilhusmiljø. Her sikrer man gjennom kommunen. Så kommunen kan søke på vegne av private eiere og forvaltere. Og da det gjerne for et helt område å søke. For det da snakk om tilskudd til utarbeiding av brønnsikringsplaner, tekniske brønnsikringstiltak og slokkeanlegg og slokkeutstyr. Så kommunen sender søknad til Riksantikvaren. Så her kan dere, hvis dere har tette trehusmiljø i kommunen, så går det an å få kontakt med eieren og få i gang en søknad fra dere på vegne av eieren. Men det viktig at dere har eieren med dere selvfølgelig. 15. februar, så det gjelder selvfølgelig neste år. Så det verdiskapning på kulturminneområdet, og dette viktig når det kommer til kulturminneplanen. Dette altså da tilskudd til lokale og regionale utviklingsprosjekt, som dekker felt som næringsutvikling, stedskvalitet, miljø og klima, deltakelse, livskvalitet og nytenkning. Og det da selvfølgelig knyttet opp mot kulturminne og kulturmiljø. Da kan du sende søknaden til Riksantikvaren med kopi til fylkeskommunen og så eventuelt samme ting. Sånn at dette vil da vurderes av Riksantikvaren i samarbeid med fylkeskommune og eller samme ting. Og dette det ingen fortløpende frist. Hvis du har et godt prosjekt, så vil søknaden bli behandlet fortløpende. Og det som kreves at man samarbeider offentlig og privat på tvers av sektorgrenser og mellom forvaltningsnivå, sånn at man må vise at man faktisk prøver å få til et samarbeid mellom grupper som kanskje normalt ikke vil samarbeide. Så det veldig aktuelt for dere som sitter og skriver kulturminneplaner og kunne søke på noe sånt som dette her. Jeg snakket om det med båter i sted. Dette holder i kulturminneloven. Er at det ikke finnes noe fredningsområde for eksempel lokomotiv eller maskiner som ikke er tilknyttet et anlegg og sånt. Og dermed så finnes det da et tilskudd for teknisk og industrielle kulturminner. Det gir tilskudd til ting som sikring, standsetning og vedlikehold. Og man kan søke støtte til tiltak som på en eller annen måte sikre, dokumentere eller tar vare på tekniske industrielle kulturminner. Det er ikke statlige eiere og forvaltere som kan gjøre det her, men disse typen kulturminner er ofte eid av venneforeninger, historielag, den typen. Og dere vet selv best hva dere har i deres egen kommune, som kanskje kan være relevant for dette her. Og så har du da også noe som heter konservering av fast inventar. Og dette kommer av at når du freder et bygg eller et anlegg etter kulturminneloven, vedtaksfrede eller automatisk frede, så kan du samtidig frede større fast inventar. Det vil si innbygde skap, det vil si møbler som er mulig å fjerne fra huset, det vil si ting som ikke er en del av selve bygget eller selve anlegget som er løst, men som tilhører der. Jeg har vært borte i en dampjernbane som med fredningen sin også fredet alt av lokomotiv og vogner som fast inventar. Men det må gjøres på fredningstidspunktet. Så hvis det noen av dere som har det, så dette igjen i tilskuddsordning. Her det ikke noe god søknadsfrist, men dere kan gå inn og søke på detaljene på Riksantikvarens nettside. Og igjen, private eiere. For kommunen
eller statlig eid, så det meningen at tilskuddet skal komme ovenfra. Og det som viktig å ha i mente der, at man har den samme plikten til å ta vare på. Man har den samme plikten til å bruke penger på det. Og kan få de samme konsekvenser om det som man ikke gjør det. Så hvis man setter på et kulturminne i kommunen som man ikke ivaretar, så kan da nivået over komme inn da oss, eller samme ting, komme inn og si at det her må dere ta vare på, og gi dere regninger. Vi prøver å unngå det, vi har ikke lyst til det. Det er like lite ønsket der som privateiere, men det er et insentiv som sier at kommunen må ta ansvar for det de setter på. Ikke bare fordi at man har plikt, men også fordi at det kan bli dyrt å ikke gjøre det. Så er det igjen kirkekunst, det er det samme. Og så er det kulturminnefondet for å avslutte der. Riksantikvaren er litt mer generell. Kulturminnefondet er rettet mot private eier. Det aller meste som dere ser hos Riksantikvaren er også rettet mot privat, men der er det også noen kommunale eller offentlige involvert. Tilskuddsanvendingen fra Kulturminnefondet er kun rettet mot private, med noen veldig små unntak. Så private eiere av verneverdige kulturminner, og da gjelder også frivillige lag og organisasjoner, enten om de eier kulturminnene eller forvalter dem på vegne av andre, kan søke. Så har dere en venneforening eller et historielag eller noe sånt som ønsker veldig å ta vare på ting, så send dem dit. Og et godt tips der er det at ofte i søknaden her så må man matche løpet. Man kan få et tilskudd, og så må man matche det med egne penger på et eller annet vis. Arbeidstimer kan regnes som de egne matcher. Så hvis du har et lag som kan legge inn nye dugnadstimer, så kan de få et tilskudd som matcher dugnadstimene deres. Ikke som betaling for dugnadstimene, men som et tilskudd for å kjøpe de materialene eller det arbeid som trengs for å gjøre de tingene som dugnadstimene ikke kan gjøre av seg selv. Og alle typer faste kulturminner, så hus og bygninger, båter og fartøyer, havanlegg, kulturlandskap, you name it. Det som ikke prioriteres her er fred og kulturminner. Fred og kulturminner, da er det plutselig Riksantikvaren og Statel. Riksantikvaren eller Sametinget. Gir du et fred og kulturminner, så kontakter du fylkeskommunen. De kontakter da Riksantikvaren, eller via tilskuddsordene som går fra Riksantikvaren via oss. Fred og samisk kulturminne, igjen. Og så er det kommunalt øyde kulturminne, her under også kirke. Det er ikke privat. Det går ikke an å gå til kulturminnefondet. Da må du gå til staten. Altså Riksantikvaren, Sameting, fylkeskommunen. Museum og andre institusjoner kan ikke søke her. Det har de mulighet til å få noen ting på Riksantikvaren. Og så er det viktig å huske at undersøkelser der det er behov for teknisk utredning, som åringsdatering, fargeundersøkelser, ja, praktisk tekniske utredninger, det er derfor ikke kulturminnefondet. Da må du over på andre tilskuddsordninger. Det er heller ikke flytting av hus og bygninger, for det er noe vi ikke i utgangspunktet ønsker å gjøre. Og det er store tiltak som ikke faller under den lavterskeltilbudet som Kulturminnefondet prøver å gi. Og det gjelder ikke kopiering av forfallende kulturminner og oppsetning av disse. Og det er ganske viktig, fordi at det man ønsker å gjøre med kulturminneforvaltningen er at man ønsker å ta vare på det gamle. Man ønsker ikke å kopiere det. Så selv om en kopi eller en rekonstruksjon kan være av verdi, så er det ikke det man prøver å støtte. Det er noe man kan støtte ved prosjekter og tiltak til, altså, via at man setter i gang et prosjekt for å prøve ut gamle håndverksteknikker og sånt, men det er ikke noe man i seg selv støtter. Unntaket er hageanlegg, for at hageanlegg, der må man nødvendigvis plante nye planter og prøve å kopiere opp det som var der før, fordi at det er så overgrodd.
Så det gjelder fortsatt som en del av kulturminnefondet sitt område. For nå, jeg håper det har svart på litt av det dere lurer på. Det er altså det er et ganske stort mangfold. Jeg skulle veldig gjerne gått gjennom mer detaljert hvilken tilskudd som ligger der ute, men jeg kan i hvert fall komme med noen anbefalinger og sånt. Er det da noen spørsmål på slutten? Nei, det ser heller stille ut. Det vi får sagt før vi avslutter, er at nå kommer vi i neste uke til å få inn tall og få snakke om kulturminneloven. Uka etter der så er det ikke noe kickseminar. Da er det rett og slett for mye som skjer på min kalender. Men vi kommer tilbake uka etter, enten med Khan eller med noe annet. Og når Khan kommer tilbake, så tar han først og planer bygningslov. Så da får vi ordentlig gjennomgang av lovverket. I tillegg så har jeg hentet inn to fra fylkeskommunen her, som skal snakke om plansaker og altså, planarbeid og saker vi får inn her, hvordan vi arbeider med dem, hvorfor kulturminneplanen er viktig i det arbeidet, og dette med bygningsvern og nytteverdien av det. Da har vi en som heter Ulf, som har mange års erfaring fra byggebransjen, og som nå jobber her hos oss. Og en som heter Grete, som setter å jobbe med saker som kommer. Så vi håper at vi kan gi dere en del konkrete ting som er nyttig for dere å vite. Ellers minner jeg om åpent rom på tirsdagen til samme tid. Det er mulighet til å komme og prate litt, bli litt veldig kjent, ta en kopp kaffe og pile litt, og stille spørsmål direkte. Hvis noen lurer på. Ellers så takk for meg, og så ønsker jeg velkommen tilbake neste uke.